I was seeing. Det er jeg. Ja, jeg er dessverre. Ja. Du er det, ja? Ja. Jeg er det. 18 og single. Single? Same of me. Hvor mange her er ikke single? Kan gå og lage mat, og så må du ligge med meg. Så må du trene masse, og veldig sport, det er viktig. Hvis du ikke er sport, da er det bare go away. Det er jenter for meg, kan skrive rumpa. Det er plass med sånne mørke huder. Og så... og så må han være litt sånn annerledes, litt sånn annen store sted. En god jenter for meg skal være seg selv. En god jenter for meg er en sympatisk jenter. En god jenter for meg, hun skal være ærlig. En god jenter for meg, hun må være omtenksom, ja. En god jenter for meg, hun var hyggelig, utadvent og like finne på med gøy. Ja, dyktig! 99% utseende, 1% intre. Hva ser du etter i en jente? Jeg bare lukter godt, så er det jo sånn. Han må være koselig. Han er veldig omtenksom. Han bryr seg om deg. God humor. Og snill. Litt kjekk. Ja, han må bry seg, da. Sjarmerende. Snill. Oppmerksom. Ja, kristen, det er liksom viktig for meg. Og så må han være veldig snill. Ja, jeg ser etter damer med store bryster. Jeg sitter på stranden nå. Kommer hun rier med hesten. Vi vil gå på hesten. Så rier vi inn i solen hver gang. Jeg vet ikke, jeg er litt glad i sånn, litt sånn klisjé-romantikk. Vakre øyne, for eksempel, det spiller jeg et godt innslag. Nei, blomster og sjokolade, kanskje? Gave eller sjokolade. Hvis man spiller litt kostbar. Enkelt og greit, smile og blikket, øynene. Takk for i hvert fall.